Mitt navn Dag Hol, og jeg har skrevet denne boka her, Armageddon Halleluja. Den boka, den handler om politisk kristendom. Vi snakker mye om politisk islam. Det farger vår tid, og vi redd for politisk islam, og det bør vi være i noen utstrekning. Vi bør snakke mye mer om politisk kristendom. Det også et stort fenomen i vår tid, og dette fenomenet jeg beskriver, det kalles for kristen sionisme. Forestillingen til kristne sionister er at jødenes tilbakevending til Israel varsler at vi inne i de aller siste dager. Vi nærmer oss Armageddon. Og inntil Armageddon opprinner, så skal det være krig i Midtøsten. Jeg skal fortelle om dette, denne forestillingsverdenen på Transform 1. november kl. 7 på Litteraturhuset.